Det som kanskje det viktigste, selv fra mitt ståsted, at du får en akuttmedisinsk tankegang. Sånn at når du senere i studiet kommer til fag som ørenes og hals, øyesykdommer, neurologi og så videre, at du kan ha en litt akuttmedisinsk vinkling I de fagene. For det en del kritiske situasjoner, nesten i samtlige fag, som du må kunne håndtere der og da, hvor det ikke så greit å måtte gå og slå opp en lærebok eller snakke med en kollega. Undervisningen den tverrfaglig. Det anestesi som dominerer, og det naturlig siden det anestesileger som holder på med prehospital akuttmedisin, det anestesileger som på luftambulansehelikopter for eksempel. Men vi har flere spesialiteter med. Vi har indremedisin ved Dag Jakobsen som på Ullevål, som snakker og underviser om forgiftninger. Og vi har Britt Nakstad på Ahus, som barnelege og nyfødtmedisiner, og tar hånd om den delen av undervisningen. Og jeg ei heller den eneste anestesilege, men Jo Kramer Johansen på Ullevål, sammen med Signe Søvik på Ahus. Kurset eksklusivt i den forstand at det 16 studenter som tas opp. Og grunnen til det at det så få, at vi ikke evner å få til en god hospitering for en større gruppe. Bieffekt av det selvfølgelig at en undervisning som foregår på sykehuset får få studenter i forhold til hver underviser. Så kvaliteten på undervisningen vil også øke av den grunnen. Det lagt opp sånn at du har i løpet av en uke så har du 2 dager med undervisning, hvor det mye praktisk også. Og så har du hospiteringsdager, hvor du kan skrive deg opp på et sted du vil hospitere. For eksempel på intensivavdelingen på Ullevål, barneintensiven, forskjellige ambulanser, luftambulansen. Så da du utplassert der i løpet av uka også, et par dager. Så jeg tror nok spesielt det at vi fikk lov til å hospitere alene, at det bare var du som student der, gjorde at du ikke forsvant blant de andre studentene, at du turte å stille de spørsmålene du lurte på, og at legene på en måte kun hadde deg som student der, da, sånn at du fikk litt plass. Ja, jeg følte at jeg fikk testa kunnskapen min. Jeg fikk testa, fordi de 2 første årene så det jo veldig mye teori. Noen ganger kan det føles litt håpløst å sitte og lese og lese og lese og lese, og så vet man jo ikke om hvordan det foregår i det virkelige liv. Det her følte jeg var en situasjon der jeg virkelig fikk testa den teoretiske kunnskapen, da. Det sånn, legene spurte sånn, jeg fikk lov å tolke blodprøver og blodgasser, og de bare sånn, ja, men hvorfor det sånn, og hvorfor det sånn, og hva tror du da, og hva bør man gjøre da? Og det faktisk ganske morsomt, fordi du kan sitte der og ha teorien i boks, og tenke at ja, men det, nå, hvis jeg kommer i en sånn situasjon, så vet jeg hva jeg skal gjøre. Og så, selv om det bare simuleringer, så kommer vi inn på det rommet der, og så får du litt panikk. Det blir litt sånn, glemmer nesten alt som du akkurat har lært deg. Så det var jo flere kjøringer da, hvor vi på en måte gikk gjennom det samme mange ganger, og til slutt så satt det kanskje litt bedre da. Men nei, du må øve. Absolutt, det hjelper ikke å sitte og lese det i en bok. Det her ting du må gjøre i praksis.